Takk for det, og tusen takk for invitasjonen til å åpne Mela-festivalen 2007. Det er mange grunner til at det er stas å være her, men en av grunnene er at Mela-festivalen har vokst seg til å bli en av Norges aller største festivaler. Mela-festivalen er en feiring av den holdningen som vi skal ha, nemlig at Norge er et mangfoldsland. I Norge så er vi forskjellige. I Norge så bruker vi musikk, vi bruker mat, vi bruker kulturen til å vise hvem vi er. Og så lager vi en møteplass for det, og det er Mela. Møteplass betyr Mela, og her er det plass til alle. Når vi møtes, når kunsten møter andre uttrykk, når kulturen utvikler seg, så får vi en blanding mellom det kjente og det ukjente. Det skaper spennende musikk, det skaper spennende kultur, akkurat som det orkestret som vi hørte nettopp, det bandet her, som var sammensatt av ulike musikere. Og artisterne som Mela-festivalen gir oss er god nok begrunnelse i seg selv til å besøke festivalen. Men Mela er mye mer enn det. Mela-festivalen forteller oss at Norge i løpet av en generasjon er blitt et annet land. Det er noen som tror at Mela-festivalen er en internasjonal festival. Det er den ikke. Mela-festivalen er en norsk festival, og som viser fram hvor mange forskjellige ting det er å være norsk i Norge i dag. Det er det å være svart, eller det å være hvit, det å være av pakistansk, eller norsk, eller trøndersk bakgrunn. Alle de tingene kan i 2007 være å være norsk, og det er det Mela-festivalen feirer. Og det er samme grunn til at vi i regjeringen har bestemt at 2008 skal være et mangfoldsår i Norge. I 2008 skal vi vise fram det mangfoldet Norge består av, og vise at alle mennesker kan bli alle ting. Vi skal slutte å tenke i båser, vi skal slutte å tenke i stereotyper. Hvert enkelt menneske er likeverdig og skal ha de samme sjansene og mulighetene i Norge, uansett bakgrunn. Det er forskjelligheten som gjør samfunnet rikt å leve i, og den forskjelligheten skal vi dyrke og få fram. Og Mela-festivalen er et forbilde på hvordan et sånt mangfold kan synliggjøres. Jeg har lyst til å takke ildsjælene i Mela-festivalen som har holdt festivalen i gang, som har drevet den, og vi vet at det er over 200 frivillige som stiller opp og lager den festivalen her. Det er de ildsjælene som bringer alle de opplevelsene til oss. Jeg synes vi skal gi dem en solid applaus, dem som lager Mela-festivalen og står på. Og nettopp for å gi Mela-festivalen og det mangfoldige Norge den plassen det fortjener, så har regjeringen og Kulturdepartementet bestemt at fra 2008 så skal Mela-festivalen bli en såkalt knutepunktfestival. Det betyr at det blir en av de aller viktigste festivalene i Norge, får en sikker og forutsigbar økonomi og kan satse mer i årene fremover på å gi oss en enda bedre festival, pluss at det gir den flerkulturelle festivalen en status i eliteserien i Norge. Jeg ønsker alle sammen velkommen. Jeg håper Oslo-borgere, tilreisende, internasjonale artister som kommer hit på besøk får en fantastisk opplevelse under Mela-festivalen. Vi skal støtte opp på Mela-festivalen fra regjeringens side. Vi er glad i Mela-festivalen. Det håper jeg dere er også. Og dermed erklærer jeg Mela-festivalen 2007 for åpnet.